Shall we begin with prayer? Skal vi knele ned og be? Dear Jesus, thank you so much that you have brought us all here together today. Kjære far, takk for at du har ført oss sammen her i dag. And I just pray that your Holy Spirit would be in this place, Og jeg ber om at Den hellige ånd må være til stede her. that you would speak through me and give me the words that I should say. At du vil tale gjennom meg og gi meg de ordene som jeg trenger. And please soften all of our hearts to receive you. Og gjør hjertene våre mottagelige, sånn at vi kan ta imot deg. Thank you for the beautiful snow, even though it should be spring. Takk for den nydelige snøen, selv om det skulle ha vært vår. In your name, amen. At det ber vi om i Jesu navn. Amen. Okay. Thank you for letting me come to speak with you today. Tusen takk for at dere inviterte meg til å tale til dere i dag. It's a privilege to be able to share some of what I have learned over the last years. Og det er et privilegium å kunne dele noen av de tingene som jeg har lært de siste årene. The last approximately, I guess, 15 years, I've been working with abused children and families that are hurting. De siste 15 årene så har jeg arbeidet med barn som har blitt misbrukt, og familier som lider, som sliter. And that has just led to a lot of other opportunities to work with families where maybe there wasn't specifically abuse, but just going through a hard time. Så det har vært veldig spesielt for meg å kunne jobbe sammen med disse som går gjennom vanskelige tider. And it isn't just what I have experienced, but it's also that as I've gone through experiencing this, I've, as a Christian, had to figure out where I think God fits in all of it. Og det er ikke bare det at jeg har gått igjennom prosedyrer sammen med mennesker som lider, men også så har det vært en erfaring å se hvordan Gud passer inn i dette bildet. We've been talking about Zacchaeus today, I dag så har vi fått høre om Zacchaeus, so I thought I'd start with him. så jeg tenkte jeg kunne begynne med han. Zacchaeus, we don't know a whole lot about him. Vi vet jo ikke så veldig mye om Zacchaeus. We know that he was Jewish, Vi vet at han var jøde, brought up in a Jewish home, og vi vet at han vokste opp i et jødisk hjem. but at some point he had decided to align himself with the Romans Men på et eller annet tidspunkt så hadde han bestemt seg for å alliere seg med romerne, and to work for them collecting taxes. og arbeide sammen med dem og samle inn skatt. And this would not have been a popular move amongst his family and his people. Og det er klart at det var antagelig ikke særlig populært iblant hans familie og hans folk. It would have looked to them like he had sold out. Det virket sikkert som at han på en måte hadde sviktet dem. Because it wasn't just that he was collecting taxes for the Romans, For det var jo ikke bare det at han samlet inn skatt til romerne. and they were the rulers at the time that the Jewish did not appreciate. Og de var herskerne på den tiden, men det var jo ikke jødene særlig glad for. But it was that as a tax collector, it was understood that you could take a little extra from your own people to make your own life a little more comfortable. Men som skatteinnkrever så var det helt vanlig at man tok litt ekstra til seg selv for å gjøre sitt eget liv litt bedre. And so in Zacchaeus' case, this made it even a little worse. Så dermed så ble det enda verre. And his family must have been very disappointed. Og familien var sikkert veldig skuffet over utviklingen. They had raised him with the 10 Commandments. De hadde lært ham de 10 bud fra barnsben. He would have known that it wasn't okay to lie, cheat, and steal. Han visste helt sikkert at det ikke var rett å lyve og stjele og lure. But it wasn't only that he knew that, but how was it that he could have grown up in one environment and then seemed to be living so against what he knew? Og hvordan kunne det ha seg at han hadde vokst opp i et miljø, og at han levde så i strid med det som han hadde lært å vokse opp med? But what is kind of fascinating here is how he was so drawn to Jesus. Men det som er fascinerende med det hele hvordan han var så dratt til Jesus. While so many that had grown up and were living so right were not even interested in Jesus. Mens mange av de som han vokste opp med og som levde helt rett, de var ikke interessert i Jesus engang. Where his life that looked like such a travesty, he was actually being very drawn to Jesus. Mens han i hans situasjon
som egentlig var en tragisk situasjon, en brutt situasjon, så var han så dratt til Jesus. We'll come back to him a little at the end. Og vi kommer til å komme tilbake til Zacchaeus mot slutten av talen. Another person in the Bible I like to look at because he also had a difficult family situation was Joseph. En annen bibelsk person som jeg har lyst til å bruke tid på Josef. And most of you probably know his story very well. De fleste av dere kjenner kanskje historien veldig godt. He was brought up in a very complicated home situation. Han vokste opp i en veldig komplisert familiesituasjon. There were favorite wives and favorite children. Det var yndlingskoner og yndlingsbarn. And a lot of jealousy and a lot of plotting against each other. Mye sjalusi og mange onde planer mot hverandre. And sometimes within our own homes, while we may not have multiple wives at once, I don't think it's too far from this. Og selv i våre familier, selv om vi ikke har flerkoneri i dag, så tror jeg at vi kan gjenkjenne noe av det samme. And so eventually he was sold into slavery. Som sider så ble han solgt til å være en slave. There was a lot of betrayal. Det var mye at man ble forrådt, eller ja, at han ble forrådt. And in the end, God did bring them together again, but not until after a lot of pain. Omsider så brakte Gud familien sammen, men det var mye smerte før det skjedde. And these kind of trends continue in families today. Og de samme trendene kan vi se i familier i dag. The divorce rate in Norway is right around 50%. Skilsmissestatistikken kommer like opp i 50% her i Norge. And every year around 10,000 couples in Norway will split up. Og hvert eneste år så det rundt 10,000 par i Norge som skiller lag. With around 30,000 Norwegian children needing to learn how to readapt. Og da det 30,000 barn som må lære seg til å leve med denne nye hverdagen. Our families are not always the places of rest and joy we wish they were. Familiene våre ikke alltid det stedet av hvile og glede som vi skulle ønske at de var. Many people wish they could come home from the cold, tough world to find a family where they feel unconditionally loved and comfortable. Mange skulle ønske at de kunne komme fra den kalde, harde verden og inn i en familie der hvor de var elsket ubetinget. But very often this just is not our reality. Men mange ganger ikke det virkeligheten. We often wish we could have grown up in a home where everything felt fair and safe. Mange ganger så skulle vi ønske at vi vokste opp i et hjem som var preget av rettferdighet og trygghet. But this just is often not the case. Men dessverre det mange ganger ikke tilfellet. But I think very often we, especially in the church, feel like we have to hide that from each other. Og jeg tror at i menigheten så har vi en tendens til å føle at vi skal gjemme dette, at vi skal skjule det for hverandre. And at the same time, that in that hiding process, we feel more and more alone. Og samtidig i denne prosessen hvor vi forsøker å holde det under teppet, så kjenner vi oss mer og mer ensom. And then people end up very often splitting up within their homes. Og så ender det ofte i skilsmisse og at familier brytes opp. And eventually that can lead to another family, which in turn is even more likely to split up again. Og så ender det kanskje opp i en annen familierelasjon som da igjen har en tendens til å splittes opp. And then there are so many other issues in terms of eating disorders and other self-injury, hurting situations that we just don't even know where to go with. Og så det så mange andre ting som vi kunne nevne, som spiseforstyrrelser, og at man forsøker å skade seg selv, som vi bare ikke kjenner til tallene når det gjelder dette. And I, as a Christian, as I have dealt with this, not only in my work, but then situations that have arisen in my own family, I've had to kind of look to where does God show up in this? Og som en kristen som har hatt med dette å gjøre i familier, og jeg har opplevd ting i min egen familie, så må jeg stille meg selv spørsmålet, hvor det Gud passer inn i bildet her? Sometimes you wonder what's the point of the family. Noen ganger så stiller man seg selv spørsmålet, hva poenget med en familie? Because it can hurt more than it can help sometimes. For noen ganger så kan en familie volde mer smerte enn det den yter av hjelp. So I went back to where did a family come from?
Så jeg gikk tilbake til hvor dette familiekonseptet startet. And it really was God's idea in the first Og place. det var jo egentlig Guds idé fra begynnelsen av. He created families from the very first day in the Garden of Eden. Han skapte familier fra den aller første dagen i Edens hage. And he said over and over again many times that we should live as families and reproduce, have children. Og gang på gang så sa Gud at vi skulle leve som familier, vi skulle bli mangfoldiggjort. And he himself chose to be born into a family. Og han valgte også å bli født inn i en familie. When Jesus came to earth, he didn't just appear somewhere that no one was sure. Når Jesus kom til jorden, så var det ikke sånn at han bare dukket opp et eller annet sted, og at folk ikke visste hvor han kom fra. He actually chose to come from a family that had a lot of problems. Han valgte å komme fra en familie som hadde mange problemer. It wasn't long ago that I was reading through the Bible and thinking about Jesus. For ikke så lenge siden leste jeg gjennom Bibelen, og jeg tenkte på Jesus. And it struck me as I was reading the story of David and Bathsheba, someone who King David had her husband killed so he could take her as his wife. Og det slo meg når jeg leste historien om David og Batseba. David drepte jo faktisk mannen hennes for at han kunne få henne til kone. And it was out of that wife, not out of some other wife with no problem, that wife that Jesus chose to be born from that next generation. Og det var ut ifra nettopp den kona, ikke noen av de andre konene, men ut ifra henne at Jesus valgte å bli født gjennom hennes slektsledd. And my husband was trying to get ready to leave for work, and I was like, I just have to say something. Og mannen min var på vei til jobben, og jeg bare var sånn, jeg må bare si det nå. Why did he choose her? Hvorfor valgte Gud? It's not neat and tidy. It's not all like pretty, like I want Jesus born in a clean stable and everything looked good. At det var hun som skulle få bli stammoren til Messias. Det kunne jo alt vært så pent og pyntelig, men Jesus ble født i en stall. And that's beautiful to me because it's like Jesus came to us out of a mess. Men for meg så blir dette veldig stort og vakkert. For Jesus kom egentlig til oss gjennom masse søl og rot. Det var ikke en pen og pyntelig situasjon. And that just speaks to me today that he gets our messes. Og det taler til meg i dag, og det sier meg at han forstår når vi opplever kaos i livet vårt. That he actually wanted to come out of a mess to show us that he could be in our mess. Han valgte å komme ut ifra et kaos for å vise oss at han kan tre inn i vårt kaos. So when something went wrong, we have to, I think, sometimes ask ourselves, does my Christianity even make a difference? Så når det noe som går galt, så tror jeg vi må stille oss selv spørsmålet, utgjør egentlig kristendommen min en forskjell? Do we really expect God to show up in our messes? Forventer vi at Gud viser seg gjennom det kaoset som vi går igjennom? And what I have to do is go to stories of people I know who have been in some of the worst messes I know to see where God showed up for them. Og det som jeg gjorde var å gå til praktiske eksempler, familieliv, der hvor det var kaos, og jeg så hvordan Gud kom igjennom i deres situasjon. So my friend Rhonda, she lives in California. Jeg hadde en venninne, Rhonda, hun bor i California. And she was married to someone who was really struggling with both depression and a pornography addiction. Og hun var gift med en som slet med både depresjon og avhengighet av pornografi. And so their marriage is going through a really hard time. Så selvfølgelig så satte det ekteskapet deres på prøve. And Rhonda was in my Bible study group, and she was so open about how hard this was. Og Rhonda var en del av bibelstudiegruppa mi, og hun var veldig åpen med hvor vanskelig det her var. And she talked a lot about how God was really working in her heart to help her not focus on everything that was hurtful about him, but actually change her at the same time. Og hun snakket mye om hvordan Gud jobbet i hennes hjerte, sånn at hun ikke fokuserte på alt det som han gjorde galt, og hvordan han såret henne, men hvordan Gud faktisk kunne gjøre et mirakel i hennes hjerte. And at the same time setting boundaries and helping her be strong and make good decisions. Og samtidig at hun var bevisst på å sette grenser og ta riktige beslutninger. So God was working in this and helping to rebuild their situation. Så Gud jobbet
i denne situasjonen og hjalp dem å bygge relasjoner på nytt. And she was pregnant with twin boys. Og hun var gravid med 2 tvillinggutter. And they were born into very difficult situations with a heart defect and too early and lots of difficulties there. Og det var masse komplikasjoner, det var hjertefeil, det var for tidlig fødsel. And but eventually they both finally made it home. Men omsider så kom de seg hjem, altså And fra they were- sykehuset antagelig. They were trying very hard now to find a normal, healthy family life. Og de prøvde virkelig å få til et normalt og sunt familieliv. But Rhonda's husband was still somewhat depressed. Men Rondas mann var fortsatt deprimert. And he needed to be home. He wasn't working. Han var hjemmeværende, han kunne ikke jobbe. So he was home with the boys while she went to work. Så han var hjemme med guttene, mens hun reiste på jobb. And one day she got a terrible phone call. En dag fikk hun en forferdelig telefon. One of the twins had drowned in the bathtub. En av tvillingguttene hadde druknet i badekaret. And Rhonda, at this point, I felt like, how can a person take one more thing? Og jeg bare følte, hvordan er det mulig at ett menneske kan bære noe mer? But Rhonda was such a testimony to me Men Ronda var sånn et vittnesbyrd for meg. because she saw God in everything that was happening. For hun klarte å se Gud gjennom alt det som skjedde. And the fascinating thing was, a lot of the rest of us couldn't. Sorry? A lot of us couldn't. We could not see. Ja, og mye av det kunne ikke vi se. No, she was the one carrying the burden, but she was also the one given the strength. Hun var den som bar byrdene, men det var også til henne at Gud ga styrke. She saw things like, she said, you know, it was such a miracle that just before the ambulance came, my neighbor came running over and he took the other twin so he didn't have to see all of the chaos. Og hun klarte liksom å se det positive i situasjonen tross alt, og sa at ja, det var jo et mirakel at Gud lot nabokonen komme og ta den andre tvillinggutten før ambulansen kom, sånn at ikke han skulle få oppleve det. And that when she heard the news about her son drowning, she was in a place and with friends that could support her. Og når hun hørte på nyhetene om at guttungen hadde dødd, at han var blitt druknet, så var hun omgitt av venner som kunne støtte henne. And that she had been spending so much time with Jesus in the morning that she just really felt connected to him and that he could carry her. Og hun hadde brukt så mye tid med Gud den morgenen, at hun kjente at han bar henne igjennom dette. And so through that experience she had and through some other people I know, I've started realizing that God can work in our situations. Så gjennom hennes erfaring og gjennom mange andre menneskers erfaring, så har jeg opplevd at Gud kan jobbe gjennom smerte. And I think he gives us 3 things. Og jeg tror han gir oss 3 ting. I'm sure he gives us many more, but these As are the- the 3 I wanted to say. Jeg er sikker på at han gir oss mange flere ting, men det er 3 ting som jeg har lyst til å dele med dere. And one is a holy perspective. Det ene er et hellig perspektiv. Rhonda's reaction to what had happened made no sense to me. Rondas reaksjon på det som hadde skjedd, jeg klarte ikke å gripe det, jeg klarte ikke å fatte det. But she saw it with different eyes. Men hun så situasjonen med andre øyne. His funeral was full of beautiful music and words of hope. I begravelsen til den lille gutten så var det fullt av vakker musikk og håpefulle ord. Everything that happened, she saw God a little bit here and a little bit there. I alt det som skjedde, så hun et glimt av Gud her og et glimt av Gud der. And she found so much comfort from so many sources. Og hun fikk så mye trøst fra så mange forskjellige kilder. There are some of us that have been so hurt that it's almost like we can't take in comfort. Og det er noen av oss som er blitt så såret at vi føler at vi klarer ikke å ta imot trøst. People can tell you again and again how they care and how much you mean, but you can't even really believe it. Folk kan liksom bekrefte for deg gang på gang at du betyr mye og at du er viktig, men du klarer liksom ikke å ta imot det. But for the Christian who really, really asks God to be with them in their pain, I believe he is able to reach us.
Men for den kristne som virkelig ber Gud om å være der i smerten, så tror jeg at Gud er i stand til å nå oss. And he gives us courage. Og han gir oss mot. Rhonda had courage to actually go outside the next day and talk to people when I think anyone else not with Jesus would have just hidden under their bed. Ronja hadde faktisk mot til å gå ut og snakke med mennesker dagen etter at denne ulykken fant sted, mens mange andre bare hadde gjemt seg bort. She, to this day, cries very, very often and very easily from that pain in her heart. Det er ofte at hun gråter på grunn av den smerten som dette har etterlatt i hennes hjerte. It's not that she's not hurting, Det er ikke det at hun ikke er såret og at hun har det vondt, but she is willing to share the hope that she feels. men hun er villig til å dele det håpet som hun kjenner. She believes God is in it. Hun tror at Gud er der, And it makes all the difference in her experience of pain. og det skaper hele forskjellen i denne smerteerfaringen. But that courage is also that sometimes we need to set a boundary and take a break from a painful situation. Men det her handler også om at vi er i stand til å sette grenser og på en måte distansere oss fra en smertefull prosess. It may be to just be kind when it makes no sense. Det handler om å være snill når det ikke er naturlig å være snill. Maybe to see and speak the truth of what we actually experience or see someone we care about experiencing. Og at vi faktisk tør å tale sannheten og vise at vi bryr oss om mennesker. It may be the courage to wait. Noen ganger så trenger vi mot til å vente, It may be the courage to act. og noen ganger så trenger vi mot til å handle. And it may be just to share what we're going through Og noen ganger så trenger vi bare ganske enkelt å dele hva vi går igjennom. or share something that we have that someone else who's hurting needs. Eller å dele noe som vi har, som en annen som sliter trenger. And I wanted to say this, I think very often we who are going through a hard time, Og jeg vil si dette, at mange av de av oss som går igjennom vanskelige ting i livet, we want comfort so badly. vi lengter etter trøst. A lot of parents going through a bad situation with their spouse, they really just want comfort. They want someone to tell them, he's such a jerk, or she's just a nag. Hvis at man har problemer med ektefellen, så har man lyst til å finne forståelse og på en måte få bekreftet at ektefellen er en forferdelig ja. But really, very often, or we just want to hide and pretend it's not happening. Eller vi har lyst til å bare gjemme oss bort og late som om ingenting har skjedd. But really, oftentimes the courage to seek truth says, I don't just want comfort here, I actually want what's true. Men det handler egentlig om dette motet til å se sannheten og si at det er ikke egentlig trøst jeg ønsker, men jeg ønsker å høre sannheten. Ok, og det her er et sitat fra C.S. Lewis, og han sier det at hvis du ser etter sannhet, kan det hende du finner trøst til slutt. Men hvis du ser etter trøst, vil du hverken finne trøst eller sannhet, bare såpebobler og ønsketenkning til å begynne med, og fortvilelse til slutt. I love this story from the Gospel of Mark, talking about Jesus and his disciples. Jeg elsker denne historien fra Markus-evangeliet om Jesus og disiplene. Ja. Det er fra Markus, det 4. kapitlet, og vers 35-41. Og der står det, samme dag, da det var blitt kveld, sa han til dem, la oss sette over til andre siden av sjøen. Og de forlot folket og tok ham med seg i båten slik han var. Andre båter var også med ham. Da kom det en voldsom kastevind, og bølgene slo inn i båten, så den holdt på å fylles. Men han selv lå og sov på en pute bak i båten. De vekker ham og sier til ham, «Mester, bryr du deg ikke om at vi går under?» Da reiste han seg, og han truet vinden og sa til sjøen, «Ti, vær stille!» Og vinden la seg, og det ble blikk stille. Så sa han til dem, «Hvorfor er dere så redde? Har dere ennå ikke tro?» Og de ble slått av stor frykt og sa seg imellom, «Hvem er dette?» Siden både vinden og sjøen adlyder ham. And I actually love this story for a lot of reasons, but one is not everyone handles grief or pain the same way, but many, oh yeah, sorry, go ahead.
Jeg elsker den historien av mange grunner, men en ting det at det ikke alle mennesker som håndterer sorg på samme måten. And for many of us, the cry of our hearts really is, don't you care? Og for mange av oss så det som om rop I vårt hjerte bryr du deg ikke? There is an unspoken rule in a lot of my young patients. I see it in their face that they don't think people could really care or anyone could really care. Og jeg ser det I ansiktene til mange av pasientene mine, at de føler at det ingen som bryr seg om dem. Because if there really was someone who cared, would what has happened to them really happen? For hvis det virkelig var noen som brøy seg, ville det da ha skjedd, det som har skjedd? And that is the cry in a lot of our hearts when we're hurting. Og når vi sliter og går gjennom ting, og når vi har et hjerte som blør, så dette ropet til mange av oss. Job was a person in the Bible who wondered the same thing. Og Job var et menneske I Bibelen som stilte seg selv det samme spørsmålet. And he went through a terrible time, lost absolutely everything. Han gikk gjennom en fryktelig tid, han mistet alt det han hadde. And one thing he did not fail to do. Men det var en ting som han ikke glemte å gjøre. And that was that he really argued with God. Han argumenterte med Gud, han stilte Gud spørsmål. He really tried to reason with God. Why would this happen? This goes against everything I thought. Han forsøkte å resonere med Gud. Hvorfor skjedde egentlig dette? Dette går imot alt det jeg har lært og det jeg forestilte meg. I grew up kind of feeling like if I do the right things, then my life should go well. For jeg vokste opp med å tro at hvis jeg gjør de rette tingene, så vil det hvile en velsignelse og ting vil gå bra. And it was really hard for me when things didn't necessarily turn out like I had planned. I felt like, what have I done wrong? Or God, why is this happening to me? Og derfor var det vanskelig når ting skjedde, der jeg følte at det gikk galt, og jeg stilte spørsmålet, hvorfor skjer dette med meg? And what I love is if you go to the end of the book of Job, Men det som jeg elsker at når man går mot slutten av Jobs bok, I forgot to say one thing. Job's friends were frustrated with him and said that it was not right that he questioned God. Og jeg vil bare si det før vi går mot slutten, at vennene til Job, de var frustrerte med Job, og de sa det at du bør ikke stille Gud spørsmål. But in the end, God actually says that is not okay what Job's friends said. Men til slutt så sa Gud faktisk at det som Jobs venner hadde gjort, var ikke riktig. That God wants us to ask questions of him. For Gud ønsker at vi skal stille ham spørsmål. He wants us to pull him into our messes. Han ønsker å komme inn I våre kaotiske situasjoner. I love this quote. Og jeg elsker dette sitatet, der hvor det står at vi nærmere Gud når vi spør spørsmål, enn når vi tror at vi har alle svarene. I know this might not always be true, but I really think that God would much rather us call out to him, even in anger and frustration and whatever it is, than to just say, oh well, I guess I messed up. Og det kanskje ikke alltid riktig, men jeg tror at Gud ønsker at vi skal rope ut til ham I vår frustrasjon, og der hvor vi har spørsmål og selv sinne. And I think, though, that we're still left a little bit with the question of, so how does that work in my everyday life? Men jeg tror fortsatt at dette spørsmålet henger litt igjen. Hvordan fungerer dette I mitt dagligliv? In Matthew, these were Jesus' words. Og I Matteus evangeliet, det 28. kapittelet og vers 20, så det at Jesus sier, «Og se, jeg med dere alle dager inntil verdens ende.» From what I've read and what I have experienced, I don't know that God always gives us answer of why. Utifra det som jeg har lest og det jeg har erfart, så det ikke alltid at Gud gir svar på spørsmålet hvorfor. But I think he's very clear that he cares. Men jeg tror han veldig tydelig på at han bryr seg. And that he's with us. Og at han med oss. And something that Job decided by the end of his struggle was that God was so almighty and so all-knowing that he could trust him even if he didn't know why. Og den konklusjonen som Job kom til var at selv når han ikke fikk svar på spørsmålene hvorfor, så var Gud rettferdig.
Ann Voskamp is someone who has written this book. Ann Voskamo har skrevet denne boken. She's someone who grew up with a lot of difficult situations in her childhood. Hun vokste opp med mange vanskelige situasjoner i barndommen. Her first memory was her sister being run over by a truck. Det første som hun kan huske at søsteren ble kjørt over av en lastebil. And from then on, there was a lot of family depression, abuse, and other problems. Og i kjølvannet av det så var det mye depresjon og også overgrep i familien. And she ended up doing a lot of self-injury, Og det endte med at hun holdt på med mye selvskading. living with a lot of anxiety, Og hun levde med mye angst. and was just afraid to even be with people. Og hun var redd for å være sammen med andre mennesker. But she started looking for God in small places. Men hun begynte å se til Gud, små steder. And she started to write down every time she could see ways that he was with her. Og hun begynte med å skrive ned små ting der hvor hun så at Gud var levende, at han var med henne. She wanted to find 1,000 ways. Hun ønsket å finne 1000 bevis. And she came up with 1,000 thank yous and now many more. Og hun fant 1000 bevis for at Gud var der, And it, og mange flere. and it changed her whole life. Og det forandret hele livet She's hennes. an international speaker now, and she lives with such freedom. I dag så hun en taler internasjonalt, og hun opplever en stor frihet i livet sitt. The last thing I want you to do is think that I'm saying if we have a close relationship with God, our problems will go away. Og det siste som jeg vil, eller det jeg absolutt ikke vil at dere skal føle at jeg sier, at hvis vi har mange problemer, så det fordi at Gud ikke der. Yeah, we as Christians, he says we will have troubles. For Gud sier selv at som kristne så vil vi møte vanskeligheter. But I do think that within those troubles, he can show up. Men jeg tror at gjennom de vanskelighetene og utfordringene så vil Gud vise seg. But the thing is that he needs our help. Men Gud trenger vår hjelp. We have to open up our hearts first to see him. Vi må åpne opp hjertene våre for at vi kan se ham. And we must, within opening that heart, have the faith to believe he can show up. Og i det vi åpner hjertet vårt, så må vi ha tro på at han vil vise seg. Even if our prayer is essentially, you know what, I'm not even sure I believe you are there, and I'm not even sure you can show up. Så selv om vår bønn på en måte at jeg ikke sikker på om du der, så må vi ha tro på at han vil vise seg. But I wonder, Men jeg lurer på, he said all we have to have is the faith of a mustard seed. for det at Tiny. Jesus sier at det vi trenger, det å ha tro så stort som et sennepsfrø. Et sennepsfrø lite. And so maybe if we just had enough faith to say, my mess is so big, Så kanskje, hvis vi har nok tro til å si at kaos i mitt liv, det så stort, but maybe you can actually show up in it. men kanskje kan du vise deg igjennom det kaoset. And then we start looking for him. Og så begynner vi å se etter ham. And the next step in this is if we have that much faith, maybe we Well, can, yeah, Og det neste steget at hvis vi har så mye tro, så kanskje we can start sharing some of our experiences with others. kan vi begynne å dele noen av våre erfaringer med andre. Rhonda didn't run around shouting, guess what? Og Rhonda, venninna mi, hun løp ikke rundt og sa, vet dere hva? My marriage is a mess and everything's terrible. Ekteskapet mitt helt forferdelig, det bare et stort rot alt sammen. But she was willing to sit down with people that God put in her life Men hun var villig til å sette seg ned med mennesker som Gud brakte inn i hennes liv, and talk about what was really happening. og snakke om hva som virkelig skjedde. And that opened up a whole new world for the rest of us. Og det åpnet opp en helt ny verden Because we for de andre av oss. realized that if God is at the end of this mess, For vi innså at hvis Gud der i enden av alt dette kaoset, and if he is actually in the middle of this mess, og hvis han faktisk midt i dette kaoset, then I don't have to be afraid.
så behøver ikke jeg være redd. I don't have to be embarrassed or full of shame. Jeg behøver ikke være flau eller fylt med skam. I'm not alone. Jeg er ikke alene. And I can share a little bit what's happening, so you can share a little bit what's happening, and maybe together we can be strong. Så jeg kan dele litt av det som skjer i mitt liv. Du kan dele litt av det som skjer i ditt liv, og sammen så kan vi finne styrke. And as we can be there for each other as the early Christians are, we can make a huge difference not only for ourselves but for others. Og hvis vi kan være der for hverandre, sånn som de første kristne var, så kan vi skape en stor forskjell. The Bible says they came together and confessed their sins. Bibelen sier at de kom sammen og de bekjente sine synder. Do we do that? Gjør vi det? Who do you confess your sins to? Hvem bekjenner du dine synder til? I don't mean that in like a, I confess to you that I have. Og jeg mener ikke det at vi skal begynne med sånn skriftemål her. But you know, I'm really struggling with something. Men at vi er åpne med hverandre og sier at jeg kjemper med noe her. I need prayer. Jeg trenger forbønn. If I believe that Jesus is in my story and at the end, I don't have to be so embarrassed that I can't say that. For hvis jeg tror at Jesus er der, til enden selv, i min smerte og i mitt kaos, så behøver jeg ikke være redd for det. And just sending someone an SMS, I missed you today. Og bare noe så enkelt som å sende en melding og si at jeg savnet deg i dag. Can I stop some soup by your house? Kan jeg kanskje stikke forbi med en suppekjele? I see that maybe you're not yourself right now. Can I pray for you about something? Jeg ser at du er ikke helt deg selv nå. Kan jeg be sammen med deg? It's a lot easier to say that to someone if they've seen we care and that we can share a little of who we are too. Og det er mye lettere å gjøre det for folk hvis vi også er sårbare og åpne og viser at vi bryr oss. Zacchaeus had been in a pretty miserable state in a pretty miserable place. Zacchaeus, han hadde vært i en ganske miserabel situasjon og sted. And he was not popular. Han var ikke populær. And he probably didn't like himself so very much. Og antagelig så hadde han ikke så høye tanker om seg selv heller. But Jesus' timing was everything. Men denne timingen til Jesus, den var alt. Very often in our lives we feel like everything is not going to work out. Mange ganger i livet vårt så føler vi som om ting ikke kommer til å fungere. Det er ingen utvei. Or our parents have messed up too much. Eller foreldrene våre har skapt for mye kaos. Or we have messed up too much. Eller vi har skapt dette kaoset selv. But sometimes God uses all those messes for something good. Men noen ganger så er det at Gud benytter seg av alt dette kaoset for å få noe godt ut av det. Because, you know, Zacchaeus, his story is so much more meaningful because he did choose a different path. For historien til Zacchaeus er så betydningsfull. Han valgte en annen vei. And yet in the end, he really was the one who wanted to see Jesus. Omsider, eller når alt kommer til alt, så var det han som ønsket å se Jesus. Jesus came into his mess. Jesus kom inn i kaos i hans liv. And it changed everything for him. Og det forandret alt i hans liv. And he said, I will give back everything I took times 4. Og Zacchaeus sa at jeg vil gi tilbake alt det jeg har tatt på uærlig vis, ganger 4. He truly was a changed man because Jesus was in his mess. Han var et forandret menneske fordi Jesus trådte inn i hans kaos. And I believe his grace can be enough in our lives too. Og jeg tror at Guds nåde kan være nok også i våres liv. And even small changes can make a big difference. Selv små forandringer kan skape en stor forskjell. I'm going to end with a little nature film. Og jeg vil avslutte med en liten naturfilm. And this is a film that really inspires me because it shows how one change that no one thought would make very much of a difference changed a lot. Og denne filmen inspirerer meg, for den viser at en liten forandring, som man kanskje ikke følte skulle føre til så mye, den forandret egentlig veldig mye. And so just in case, it's in English, so I'll give a quick summary of it so you'll know what's happening if you don't know English so well. Filmen er på engelsk, så jeg skal gi en kort oppsummering av hva som foregår, hvis du ikke klarer å få med deg så mye på grunn av språket. The experts reintroduced some wolves into a national park. Eksperter reintroduserte ulver inn i en nasjonalpark.
And they had no idea that by reintroducing these wolves, it would change the entire ecosystem and landscape of that park. Og de hadde ingen idé om at ved å reintrodusere disse ulvene, så skulle det forandre hele økosystemet og miljøet i den naturparken. And I like this story because it shows to me that some of the small changes I might make in my life of being thankful and trying to see God, they may make a lot more changes than I ever imagined. Og jeg liker denne historien, for det forteller meg at de små endringene som jeg gjør i mitt liv, de kan ha mye større ringvirkninger enn det jeg noensinne kunne forestille meg. One of the most exciting scientific findings of the past half century has been the discovery of widespread trophic cascades. A trophic cascade is an ecological process which starts at the top of the food chain and tumbles all the way down to the bottom. And the classic example is what happened in the Yellowstone National Park in the United States when wolves were reintroduced in 1995. Now, we all know that wolves kill various species of animals, but perhaps we're slightly less aware that they give life to many others. Before the wolves turned up, they'd been absent for 70 years, that the numbers of deer, because there was nothing to hunt them, had built up and built up in the Yellowstone Park, and despite efforts by humans to control them, they'd managed to reduce much of the vegetation there to almost nothing. They'd just grazed it away. But as soon as the wolves arrived, even though they were few in number, they started to have the most remarkable effects. First, of course, they killed some of the deer, but that wasn't the major thing. Much more significantly, they radically changed the behavior of the deer. The deer started avoiding certain parts of the park, the places where they could be trapped most easily, particularly the valleys and the gorges. And immediately those places started to regenerate. In some areas, the height of the trees quintupled in just 6 years. Bare valley sides quickly became forests of aspen and willow and cottonwood. And as soon as that happened, the birds started moving in. The number of songbirds and migratory birds started to increase greatly. The number of beavers started to increase because beavers like to eat the trees. And beavers, like wolves, are ecosystem engineers. They create niches for other species. And the dams they built in the rivers provided habitats for otters and muskrats and ducks and fish and reptiles and amphibians. The wolves killed coyotes. And as a result of that, the number of rabbits and mice began to rise, which meant more hawks, more weasels, more foxes, more badgers. Ravens and bald eagles came down to feed on the carrion that the wolves had left. Bears fed on it too, and their population began to rise as well, partly also because there were more berries growing on the regenerating shrubs. And the bears reinforced the impact of the wolves by killing some of the calves of the deer. Here's where it gets really interesting. The wolves changed the behavior of the rivers. They began to meander less. There was less erosion. The channels narrowed. More pools formed. More riffle sections, all of which were great for wildlife habitats. The rivers changed in response to the wolves. And the reason was that the regenerating forests stabilized the banks so that they collapsed less often, so that the rivers became more fixed in their course. Similarly, by driving the deer out of some places and the vegetation recovering on the valley sides, there was less soil erosion because the vegetation stabilized that as well. So the wolves, small in number, transformed not just the ecosystem of the Yellowstone National Park, this huge area of land, but also its physical geography.
John 16:22 says this. I Johannes kapittel 6 og vers 22 så står det følgende: Slik er også deres smerte nå, men jeg skal se dere igjen, og deres hjerte skal glede seg, og ingen tar deres glede fra dere. And I just hope my prayer for all of us this morning is that we will know in our hearts how loved we are, that we will be able to sense God's care for us and his peace. That will grow for us the ability to see him in our pain. And out of that, we will want to reach out to others and create a community in a way that will amaze even us as the wolves did. Og min bønn er at vi alle sammen må kunne kjenne Guds fred og glede i hjertet vårt, og at det vil forandre oss, sånn at vi også er i stand til å nå ut til andre med den samme gleden og freden som Gud har lagt ned i vårt hjerte.